Vi var på Filippinene før tyfonen traff, så vi hadde ansatte på bakken som kjente de lokale forholdene og som hadde gode forbindelser med lokale myndigheter. Staben vår på Filippinene ble også rammet av denne tyfonen, men de er alle i god behold og kom tidlig i gang med hjelpearbeidet. These are blankets, so it will be given away to the children and their families. It's really important for them because they need something to cover them in the cold night, especially if they don't have any shelter left in Tacloban. Situasjonen er veldig uavklart. Og det som er det viktigste for barna akkurat nå er selvfølgelig tilgang til rent vann og mat og medisiner, sånn at de overlever denne katastrofen. I tillegg til det så vet vi at sikkerhetssituasjonen for barn i katastrofer er krevende. Enkelte barn har kommet bort fra sine foreldre og trenger spesiell omsorg. Vi har også fått inn fagpersonell, spesialister innen helse og beskyttelse av barn. Og vi har per i dag 6 mobile helseklinikker som er oppe og er fullt operative i de berørte områdene. In addition to today, it's been fantastic. A group from DFID and Save the Children arrived in to get some help. A surgical team, some of the surgeons and ministers, some theatre nurses and rehab specialists. It's been a real pleasure to have them. Og nå er vi i overkant av 130 Redd Barna-ansatte som arbeider med hjelpearbeidet på Filippinene. Og det har tatt oss en uke, men i dag har vi opprettet de første trygge leke- og læreområdene hvor barn kan komme, være trygge og få lov til å være barn noen timer om dagen.